Holberg i London. Ja, til å gå rundt det her. Ja, se der da. Holberg og Dalbanen, og ved Lavnhavn. Husker du hva vi snakket om da, Theodor? Ja, jeg skulle ikke stikke fra pappa. Ikke stikke fra pappa? Nei. Det har skjedd litt ofte i det siste. Ja, pappa? Ja. Jeg skulle ganske sjukt. Sjukt, ja, ok. Kiosken er der, Pita. Ja, kiosken er der. Hur är läget? Hej. Bra. Jag tänkte, eller jag undrade om typ... Hej Marius! Hur går det? Du vill äta lunch med mig? Hanna, det går bra. Vad med dig? Jo, det går bra. Det är inte så mycket som sker här borta. Det är säkert mycket mer spännande än du håller på med. Stjärnshow och allt det där. Det är så sykt bra. Hur fick du den jobben egentligen? Den fick jag för att jag är bäst. Terje så meg og skjønte med en gang at det var jeg som måtte spille i Per Gynt-showet. Hvem ellers liksom? Siden han har vært helt på G. Som å være god med Terje. Jeg skjønner. Er du ikke på å være med i showet, eller? Hvis du trenger et annet sted, liksom, så kan jeg godt melde meg her. Eller kanskje du kunne legge inn et godt ord for meg hos Terje? Absolutt. Vi kan godt gå og legge inn et godt ord med en gang. Gjerne. Hei du, jeg husker ikke helt hva du heter, men kan du passe kiosken litt, eller? Ja du, heller ut, Rune. Ta og kjappa litt, da. Ja, ok. Forresten så heter jeg Olle. Hei, bloggen! I kveld danset jeg Tarantella. Det er kanskje ikke alle dere lesere som vet helt hva det er. Det er en sånn utenlandsk dans. Dritsexy. Og jeg danset non-stop i over en time. Det var sykt slitsomt. Det er 100 ganger slitsommere enn Zumba, og det sier jo litt. Ifølge pulsklokka jeg fikk av Thorvald til jul, har jeg forbrent 1369 kalorier. Sweet! Jeg har så fortjent en makron. Eller fem. Ti... Blunkesmilefjes.